Kjære alle sammen. Gratulerer så mye med dagen. Jeg er da ut forbi Økernveien 11-13, hvor da innspillingen av Christian sin låt Velkommen til Aksept skal finne sted. Vi begynner i dag, og så får vi si. Høye gjerder, men en hvitmalt port. Vanskelig å finne, selv om huset er stort. Rom for alle med en hemmelighet, eller bare noen som trenger til et sted. Mange mil på reisen, eller bare noen skritt, før historien blir fortalt og kunne slippe litt. Trygg innenfor veggene som visste at du led. Noen å kunne leve et stykke videre med. Så ta på din hatt, stå der du satt og lev. Ta på din hatt, du er ikke forlatt, bli med. Kom igjen, det skjer, skal du se. Så velkommen til Aksept. Her kan du være som du er. Om du er en bøyer, om du er et skjær. Velkommen til Aksept, selv om du er litt sær. Det er ganske mange sære folk som jobber her. Velkommen til Aksept, men bare hvis du vil. Kanskje vi kan få det til. Kanskje vi kan få det til. Vi husker gamle dager, når døden stod i gangen. Mange tok av dår, mange hører denne sangen. Vi smiket tenner, dere sitter her i dag. Som gamle venner til 25 års lag. Alle alene, huset står her på min kommun. Det er små biler, den alarmen, det er min vind. Ta et prat, så får vi se hva er det verste som kan skje. Og den hjelp du trenger, kanskje enda mye. Ta på din hatt, stå der du satt og lev. Ta på din hatt, du er ikke forlatt i mer. Kom igjen, det skjer, skal du se. Velkommen til Aksept, her kan du være som du er. Om du er fra Kampala, eller lille kirke. Selv om du er litt sær, det er ganske mange sære folk som jobber her. Velkommen til Aksept, men bare hvis du vil. Kanskje vi kan få det til. Kanskje vi kan få det til. Det er sånn det fortsatt er. Så ta på din hatt, stå der du satt og lev. Ta på din hatt, du er ikke forlatt, bli med.
Kom igjen, kom igjen. Skjøn skal du se. Gratulerer med dagen, alle sammen.